Hvor da var det igjen? Ja, men nå er det utdeling til de fattige her, var det? Ja, det, ja. Ja, si det, bare fortell hele. Ok, greit. Det er veldig hardt å si. Nå er det utdeling til de fattige her, når man for eksempel får mat eller noe sånt, da. Så, er det sånn greie med sin småhaifi, så spiller hun FIFA med en kompis. Så bare eier han han. Og så sier han, nå er det utdeling til de fattige her. Og så sier han andre, utdeling av hva da? Jeg ser kanskje ikke sånn der, sjekk matten er det uttrykk. Og så bare sier han der Harry bare, løpepassninger. Han er tribal også. Men uansett, altså, det som er da. Et litt salt for å gjøre han mer ærlig. Ja, bare sånn krydrer på sketsjen. Denne blandingen er meget fin, kanskje litt salt. Hæ? Men uansett, det var sånn der, det er litt av en middag, eller hva faen det var. Det her var FIFA-kamp, bare sånn, en date Harry. Sånn jovial voksen, verslevoksen Harry type. Og en sjakk-matt nerd, som er skikkelig sånn 40-nerd, som er påståelig på at han skal være nerd. Han bare sånn, sjakk-matt! Og skikkelig ekkel.